Det er lørdag med fullstendig blå himmel. Og 29 grader skal det bli i løpet av noen timer. Bydelen Monte Alta. Rett ut forbi. Og innkjørselen så har de faktisk en ganske grei dekorasjon i rundkjøringen. I Merida er det ganske mange sånne kunstneriske dekorasjoner i rundkjøringene. Dessverre er det noen som har tilført litt av sin egen kunst på de da. Men det liver jo opp rundkjøringen litt da. Vi får se at det blir finere med dette. Dette hadde jo vært noen greie ting for unger å leke i. Hvis det ikke hadde vært for det faktum at de faktisk står midt i en rundkjøring. Jeg kom ikke inni her, så dette er alt dere får se fra meg. Bydelen Monte Alta ble bygd sånn rett før finanskrisen. Og det går vel an å se at det er noen ting som er litt påvirket av finanskrisen. Denne parken for eksempel er jo ikke akkurat direkte vakker. Parkvesenet kan bedre, men det trengs litt penger. Vi har tatt oss en tur til en bydel som er egentlig veldig bra. Monte Alta. Og der har de Monte Tapas Cerveceria og restaurant El Miguel. Og der jobber en av de gode, gode gamle bartenderene fra gamle dager. Midt i bildet nå, ja, ikke akkurat nå, for nå ble jeg skjult av disse andre folkene nå. Men han er uten tvil den beste bartenderen i hele Merida. Helt utrolig bra service med han der. Hvis du går en del nord og litt øst for sentrum av byen, nordøst altså, så kommer du til Monte Alta. Og de har jo en veldig kjekke bar med et typisk problem. Altså, se her. Storskjerm, også feil format. Det er utrolig så få som klarer å stille inn skjermene sine på rett format. Kanskje de skulle ha litt hjelp av meg. Kanskje skal jeg rett og slett spesialisere meg på det. Og stille inn bar-TV-er på rett format. For det går jo ikke an å se på noe så gale som dette. Her ser jo alle ut som de er 10 meter høye. Det er jo feil bredde høydeforhold. Det kan jo alle se med et halvt øye. Så hvorfor de ikke justerer det? Det er det jeg ikke forstår. Men ellers er det veldig kjekt på denne baren. Det er snille mennesker. Men de forstår seg tydeligvis ikke på TV-teknikk. Ja, det var Monte Alta bydelen. Som faktisk er ganske bra. Den ble bygd i tide før finanskrisen, så den inneholder ikke alle de manglene som veldig mye annet inneholder her. Vi kan jo snu oss rett rundt, så dere får et inntrykk av hvordan det ser ut her da. Her er husene ferdig utbygd. Akkurat her jeg står, der har de da planert ut alt for å bygge. Jeg er egentlig ganske glad for denne finanskrisen som har gjort at de ikke har bygd her. For hadde det vært finere med bygninger her? Jeg tror ikke det. Midt i bildet nå, kirkegården. Ja, så var vi vel egentlig ferdig med runden rundt da.
vi står nok nå på noe som en fylling. Det går under å grave opp glass fra bakken her, så det må nok være en fylling. De har jo begynt å grave ut her da. Hadde sikkert store planer om å lage mange stygge, heslige blokkbebyggelsebygninger her. Altså, en ting jeg aldri har klart å forstå. Hvorfor bygger de blokker i Spania? Der er jo ikke noe mer glissgrenst land i hele verden enn Spania. Altså, antall innbyggere per kvadratmeter er rekordlavt i Spania. Det er ingen grunn til å bygge høyhus. Det er noen som har lurt på hvor henne de kan finne meg på YouTube og Facebook og forskjellig. Her kommer det litt informasjon om det. Jeg er selvfølgelig på Facebook. Sender du en venneforespørsel, er det vel god sjanse for at jeg svarer på den. Men hvis du ikke har lyst til å være venn med meg, så kan du allikevel følge meg på Facebook. For der finnes faktisk en side som jeg selv ikke har lagt. Det jeg er mest for tiden, det er på ETV-nettverket, på etvstavanger.ning.com. Og der har vi en veldig bra chat, så hvis du har lyst til å snakke med meg, så er det der du bør gå, på etvstavanger.ning.com. Jeg har også fått meg Skype, og mange har spurt etter det, så jeg har nettopp installert det. Jeg har ikke noen særlig erfaring med bruken av det foreløpig. Skype-navnet mitt, det er arul.helgeland. Hvis du har lyst til å se hva vi holder på med i Spania, eller følge med på gamle TV, så er det enkleste, det er nok å abonnere på en av disse YouTube-kanalene. Her er noen forslag til YouTube-kanaler du kan abonnere på. Om du abonnerer på min hovedkanal som heter Arild Helgeland, får du litt av hvert, men ikke videoblogger. De finner du på denne kanalen som heter Arild Merida Helgeland. Der finner du videoblogger og en god del andre ting. Om du er interessert i været og dagliglivet i Spania, abonnerer du på ETV Tempo Merida. Hvis sykkel er det du liker, og du har lyst til å se Merida sett fra sykkel, abonnerer du på BC Merida. Har du lyst til å se gamle ETV-programmer, kan du tegne abonnement på ETV Stavanger. Jeg vil anbefale et abonnement på Enigma Vector. Her er det mye fornuftig og mange gode motorsykkelvideoer. Gabrielsen konto inneholder masse videoer fra bussen og kan absolutt anbefales. Ellers så kan du følge mine forskjellige kanaler på Twitter. Du kan også få informasjon, oppdateringer om alt som skjer på YouTube-kanalene mine på Twitter. Det er kanskje en enkel måte å gjøre det på. Bare følg en av disse, eller gjerne alle sammen om du vil. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arul_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarul_live. Alt annet finner du på arul_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre tv-sendinger direkte på livestream.com/aetv-merida.